Ja, hola amigos. Vi har tatt oss en tur med bobilen. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å lage noe videoblogg for. Det er jo ingen som ser den slags uansett, men så fant jeg ut at jeg får ikke arkivert videoopptagene mine hvis jeg ikke lager en videoblogg, så jeg får gjøre det. Vi har sin by som heter San José, helt ut med havet. Her kommer det en del videoer som først og fremst er beregnet til å være sånne iMessage-videoer. Så de kommer litt i hytt og pine. Noen har jo også sensurert vekk lyden på, for det var jo som sagt iMessage. Og så kommenterer vi gjerne litt grann også. Vi får se hva det blir ut av, rett og slett. Vi stoppte her i Calzadilla de los Barros, det vil si rett ut forbi byen da. Så tenkte jeg skulle få kjøpt oss en matbede, men det hadde de ikke. Så vi har nå tatt med resten fra kjøleskapet, så vi har fått oss en matbede her nå. Så nå kjører vi videre. Men ikke du husker jo Calzadilla de los Barros, Solveig var jo med her en gang. Gikk oppover, ikke så veldig, de hadde en fin plass. Det er vel det som er mest jeg husker fra den byen. Men mat, det hadde de altså ikke til oss. Det var for tidlig, sa de. Ja, ja, typisk spansk det. Jeg tenkte vi kunne ta en liten sånn konkurranse. Ja, nå må jeg liksom ikke få med skiltet da. Da ble det litt for lett. Hva by er det vi kom til nå? Ja, hvis vi tar og filmer mer, så blir det litt lett for. Det kommer jo noen ting borti her som er litt lettere å kjenne igjen. Så foreløpig så kunne jeg ha blitt lurt til å tro at det var en by det ikke er. Nei, stoppe nå. Hva by var dette enda? Ja, nå hoppet vi rett over midten av byen. For den hadde du kjent igjen med en gang. Nå er vi på sånn. Vei ut av den. Og ja, jeg skal ikke si at det er en plass vi ikke har stoppet rett nedi her. Så kanskje hvis jeg filmer rundt svingen, så er det nesten sånn fasit. Så her, nå fikk du fasiten på hvor vi er henne. Så jeg sender ikke denne videoen med en gang, så kan du først forsøke å tenke ut hvor det var. Men hvis du ikke ser at du er i Monasterio nå, så har du aldri vært i Monasterio. Og det vet jeg at det ville du kjent igjen uten at jeg sa det.
campingen flere ganger. Jeg må si at dette er vel litt enklere konkurranse da. For denne tror jeg ikke du skulle ha noen problemer med å gjenkjenne. Men spørsmålet er jo stadig da, hvor er vi henne nå? Jeg antar at du er ute og går tur siden du ikke har svart på de andre. Jeg vet ikke om jeg trenger lage noe fasit i denne byen. Det er jo helt utrolig å tenke på at all trafikken, all tungtrafikken har gått lagt over denne gata. Det var ikke mye kos her da. Ikke så langt etter den byen, så jeg hadde konkurransespørsmål om sist, så fant vi en fin rasteplass på meg nå. Skal vi se at vi raster litt? Men vi kjører vel ganske snart videre, tenker jeg. Ja, nå har vi kommet ut på motorvei. Vi kjørte inn på motorveien først. Det er noen ganske få kilometer før Sevilla, bare for å komme inn i det skikkelige veisystemet og ikke bli stående i lokal trafikk. Så det var jo litt kø akkurat med trafikklysene, men det var ikke noen gang stort problem. Det kom oss relativt raskt gjennom Sevilla. Det var kjekt å kjøre på serviceveien hele veien. Lenge siden jeg har kjørt den veien, det er jo mye finere. Men her er det ikke sånn, så her er vi nødt for å kjøre på motorveien. Så du er tydeligvis fremdeles ute og går tur. Det betyr vel at dere ikke har blitt så lastet likevel da. Sjekk det. Da sto i hvert fall at det var heavy rain på det siste. Vær oversiktlig, så hvis det er langt om. Det har vel gjerne gitt seg da. Ja, hei André. Ja. Du får godkjent på den byen, selv om du ikke elsker navnet for. Beskrivelsen kjenner, den stemmer jo 100%. Så alt det du sa om den byen stemmer. Navnet er Ronquillo. Det er jo litt spesielt, så det er jo ikke sånn. Det er ikke mange byer som heter Ronquillo. Det er bare den, kanskje. Men nå er vi akkurat så vidt kommet forbi Japanerstasjonen. Jeg vet ikke om det er noe å høre bortsett fra vinden her. Fra vinden står åpent og blåser meg. Så de får slag i øynene akkurat nå, så det var litt sånn ukule vind. Men jeg sender den likevel, jeg, så får du høre om du hører noe. Ja, jeg lurer at du klarer å gjenkjenne hvor henne vi er nå. For å si det sånn, du er nødt for å gjenkjenne, du kan jo ikke lavere igjen, skjønner. Selv om det ikke ser ut sånn som det gjorde før. Så vet du i hvert fall hvor langt man kom. Jeg tror jeg vet hvor det er. Siden vi kom. Det er over antikeret. Thank you.
bakker og... Men jeg tenkte at det var så fin utsikt herifra. Og så kommer denne traileren her og ødelegger hele utsikten. Ja, ja. Sånn er det. Prøvde jeg i alle fall. Så siden det ikke koster noe ekstra å laste det opp, så gjør jeg noe det. Det var det fjellet jeg hadde tenkt, og så har vi ikke kunnet få filmet litt av det. Eller forsvant det, det ligger bakom der. Så vi kan få sikten til det. Ja, vi havner på en campingplass. Ja, 2,5 mil ifra Malaga.
Torre del Mar, kanskje det er litt mer, kanskje det er til og med 3 mil. 2,7 tror jeg det var der stod ifra avkjørselen. Det ser greit nok ut her. Så, for akkurat så parkert bilen. Så, du får se mer siden når det er noe mer å se eller fortelle. Og foreløpig har vi bare akkurat så vidt fått parkert. Ja, vi har havnet midt i sentrum av Torre del Mar. Det er en strandpromenade også her, men den har vi nok ikke... Ja, vi vet hvor den er, den er rett ned den gaden der. Så vi skal være ned der og kikke også, tenker jeg. Men akkurat nå så har vi satt oss ned på en kafé her for å drikke et par pils. Så... Det var den første baren jeg fant, for å si det sånn. Baren på campingplassen, den åpner ikke før... Ja, den åpner vel cirka om en liten stund nå, tenker jeg, men den var ikke åpen. Så vi har... Det var rett og slett bare slått oss til her så lenge. Jo da, man har sagt, jeg har bestilt. Jeg bestilte Melusa. Melusa. Jeg husker ikke helt hva Sigurd bestilte, husker du det? Ja, blekksprut. Blekksprut, ja. Så det blir Melusa og blekksprut, men som du ser så... Går det foreløpig bare i oliven, da? Men det kommer nok snart. Se her er den damen som skal skaffe oss det. Hun forsvant veldig fort under bildet. Jeg vet ikke om hun er flau. Men det blir snart mat på oss. Jeg synes jamt over så var prisen her ganske høye da, men akkurat de to lå i hvert fall under 10 euro. Men de hadde masse retter opp imot 20 euro, og en del retter til og med over det. Men jeg tror vi blir fornøyde. Jeg kan til og med gjerne sende deg et bilde av maten hvis du vil det. Ja, her Endre, ser du, her har jeg fått min Melusa à la plancha. Det kan bli godt. Og Sigurd, han har jo da calamares à la romana på en litt uvanlig måte, for dette calamares à la romana pleier jo alltid bli servert på en sånn seng av salat, men her kom det med litt pommes frites i stedet for. Sikkert greit nok det også, med litt pommes frites, men en sånn. For å si det sånn, uten å smake noe maten ennå da, jeg tror ikke vi er på verdens største gourmet-restaurant. Men så er vi på campingplass-restauranten her også, så det er sikkert helt ok. Ja, ikke noe å klage på. Eller har vi noe å klage på? Nei, ingenting å klage på, sier Sigurd. Var litt varmt. Litt varmt? Ja, ja, men det er hans mening om saken. Ja, Endre, nå har vi klart å kjøre oss vill. Vi havnet i fjellene sånn halvveis til Antikere. Vi skulle kjøre langs kysten, trodde vi. Men det ble det ingenting av. Så nå er vi oppe i fjellene. Det kan være at vi faktisk ikke når frem før. Du får bare sette deg ned på Gambrinus eller noe sånt. Hvis du kommer frem til Malaga før oss. Nå har vi kommet frem til en nydelig strand i en by som heter San José. Med Middelhavet, ikke verdens mest kjente og mest besøkte turistby. Med en stor parkeringsplass til bobilen midt i sentrum. Så der blir vi til morgen. Vi hadde egentlig ikke tenkt å være med. Altså, det var så forferdelig vær i formiddag. Hølja ned, så vi måtte jo rett og slett bare søke nødhavn. Og det ble denne byen, som verker egentlig veldig ok. Det er jo
så få som ser disse videoene mine at jeg hadde egentlig ikke tenkt å lage noen reisevideo, men jeg har ombestemt meg. Jeg kommer til å lage en allikevel. De opptagene dere har sett til nå, de var jo ikke ment å presenteres på YouTube. De var jo egentlig bare ment til sånn internt bruk de. Det skjønte dere sikkert. Håper det var noen som fikk litt ut av det. Ha en riktig, riktig god dag. Så kommer det nok vanlige reisebrevopptak videre fremover herifra.